HPMG er et av rådgivningsselskapene som tilbyr bistand når det gjelder klimarapportering. Jeg prøvde å søke på dette da vi satte sammen programmet her og skulle lage rapport. Det er veldig få som tilbyr det, men dere var en av de, sammen med blant andre DNGL. Og hvilke råd gir dere så til kundene, det er neste tema. Du leder KPMGs bærekraftsavdeling. Dere er et internasjonalt revisjons- og rådgivningsselskap med om lag 1000 ansatte i Norge. Og opererer særlig innen revisjon, skatt og avgifter. Du jobber da til daglig med rådgivning og verifikasjon i din miljø- og samfunnsansvar. Både i Norge og internasjonalt, og i London har vi også med dette. Hva vil du si er status på klimarapportering i dag? La oss bare si at det som er viktig med rapportering, og spesielt god rapportering, er at da investorene som er i Norge får en riktig og pålitelig informasjon som de kan ta sine beslutninger på. Men la oss ta et lite bakteppe. I forkant av Paris-møtet så tenkte KPMG, la oss nå gjøre en undersøkelse, og så ser vi hva de største 250 selskapene i verden rapporterer på klima og CO2-utslipp. Og dette må være en smal sak, dette har vi gjort lenge. Jeg snakket med partneren som var ansvarlig, og han fortalte at kollegaene mine kom inn, og de sa at vi klarer jo ikke sammenligne noen av disse rapportene fra de selskapene. Han sa at det er ikke mulig, de må få data, men det kan jo ikke være sånn. Men jo, men det viste seg at det var ikke mulig å sammenligne de store selskapene med rapportering. Mange av dem rapporterte ikke på CO2 i det hele tatt, og det kan være de store CO2-utslipperne. De feilet ikke alle hadde mål, og ingen forklarte hvordan de hadde kommet frem til de målene. Jeg tror gjennomsnittlig tid på de målene de hadde var 11 år, og det er jo alt for lite i det perspektivet vi er i dag. Så det viser hvor komplekst og vanskelig rapportering på klima er. Men jeg tenker det som er det viktigste i forhold til debatten vi har i dag, er at tidligere så selskapene rapporterte på hvordan de påvirker miljø og klima. Og det som nå er nytt nå med Bloomberg-rapporten, er at du skal rapportere andre veien. Hva er det med klima som gjør at det får finansielle følger for ditt selskap? Og det snur det helt og får en helt ny dimensjon på det, som er kjempeviktig. Før du forklarer nærmere, kan du si noe om hvor bevisste ledelse og styre i selskaper i Norge når det gjelder behov for å rapportere på klimarisiko? Ja, det kan jeg. Altså, hvis jeg sier bare hvorfor dette er viktig, har vi jo diskutert masse nå, at det er viktig for den finansielle stabiliteten i samfunnet. Også WF har satt dette på den toppradaren på Global Risk Report for 2017. Og det viser også at det er selskaper og industrien som er den store utslippsaktøren, så det er veldig viktig at de kommer på banen. Da denne rapporten kom ut i sommer, så hadde vi et seminar i Nederland, hvor vi hadde mange representanter fra industrien, og de gjorde en liten undersøkelse hvor de spurte har klimafinansielle risiko og muligheter for selskapet ditt? Alle svarte ja. Alle mente også at det ville påvirke strategien deres. Men det var bare halvparten som mente at de hadde nok innsikt i hva de sto overfor, og halvparten mente at ledelsen og styret var ikke nok på banen. Hvis vi da tar for gitt at de menneskene som var på den seminaret i utgangspunktet hadde klima på radaren, og det tenker jeg er det samme for dere som sitter her i dag, så tenkte jeg at kanskje generelt så er vel mitt inntrykk at vi har noen selskaper av de store i Norge, så som Statoil, som har jobbet mye med klima, de har laget et veikart, de har stresset på porteføljen sin, og ikke minst Storbrann, som jeg har hørt hvordan dere har jobbet med, og ikke bare vurdere de finansielle resultatene til selskapet, men det mer utvidet økonomiske påvirkningen gjennom de ser mulighetene for hvordan de kan påvirke klima og gjøre det bra og redusere risikoene, så tror jeg kanskje at de fleste selskaper i Norge føler at dette er ganske vanskelig og litt sånn overveldende å tegne med seg. Jeg vet ikke helt hvordan de skal forholde seg til det. Men du sier også at det er viktig at ledelse og styre i selskapet i dag kjenner til logikken i det som kalles karbonbudsjettet. Hvorfor det? Jo, det er fordi at vi har sett at alle selskaper har gjerne rapportert at jo, vi har redusert utslippene med 5%, 6%, 7%. Det er veldig bra, men det holder jo ikke lenger. Nå har vi jo fått et budsjett som sier at dette er det totale utslippet som vi må forholde oss til. Og for meg så blir det jo litt sånn som luksusfellen. Altså det er jo flott om å redusere forbruket fra 30 til 25 000 i måneden, men det gjelder veldig lite hvis du har 15 000 inntekt.
Da jeg intervjuet deg på energi og klima, så fremhever du Storbritannias sentralbanksjef Mark Carneys inndeling av klimarisiko I overgangsrisiko, fysisk risiko og ansvarsrisiko. Og angående overgangsrisiko så sa du at mange selskaper mangler kunnskap om hva strengere klimapolitikk og klimaendringer vil bety for deres virksomhet. Kan du si litt mer om det? Vi har diskutert det som også hørte det for de forrige foredragsholderne, at det går jo på omstilling, vi har snakket om biler, jeg helt enig og tenkte at det var punkt, jeg ville heller ikke kjøpe en dieselbil om 5 år. Og dette skjer jo veldig fort, og vi ser Harvey I Houston, altså det vil jo ha kjempeeffekt og store kostnader. Det var der Kristin som snakket om at du har en fabrikk I Bangladesh som leverer noen små deler til bilindustrien I Skandinavia, og plutselig så blir det en kjempeeffekt av at man får ikke den lille skruen du holder var. Som gjør at hele produksjonen stopper, det jo store finansielle kostnader. Og så tenker jeg at hvis vi ser for oss, eller vi må jo ta det for gitt da, at myndighetene vil implementere Paris-avtalen, og da vil vi måtte forvente et helt annet nivå på klimareguleringer og prising. CO2 blir jo ikke priset I ETS enda, men det må endre seg. Det tenker jeg helt klart, og så får vi håpe også at myndighetene ser på den mulighetssiden også, at det blir lettere og billigere å implementere og finne opp klimavennlige løsninger. Jeg glemte å spørre deg om følgende. Hvis det kommer en kunde til deg og sier at nå har jeg lyst til å begynne å rapportere på klimarisiko, hvordan går det frem? Altså, først ville vi kanskje tatt en sånn gap-analyse på hva de har av rapportering, og gjerne da opp mot Bloomberg-rapporten, som vi tenker toneangivende. Jeg synes det må bare si en liten anekdote. Jeg har jobbet med miljø og bærekraft en stund, og det vært ganske tung å få dette på banen og få folk til å skjønne hvor viktig dette Og så kommer denne rapporten med et navn som ingen klarer å snakke om, og så plutselig så får den forholdsvis mye mer oppmerksomhet enn det jeg hadde forventet. Kanskje det fordi vi har hatt en norsk medlem der, at det arbeidet dere har gjort, vet ikke, eller at det blitt mer sånn finansielt, at man skjønner at dette vil jo påvirke oss. Men tilbake til spørsmålet ditt, så vi ville kanskje gjøre en gap-analyse, hvor vi igjen I dag? Og så vil vi se på modenheten I styresystemet deres. Hvilken prosess har de for å identifisere risiko og mulighet til klima? Hvordan vurderer de det? Har de styret ledelsen på banen? Har de jobbet med å ta tak I noen scenarier for å bygge på det? Hvordan styrer de risikoene I prosessen, og hvordan håndterer de klimarisiko I forhold til andre risiko og muligheter som de jobber med til daglig I selskapet. Vi har utarbeidet en del verktøy for å hjelpe kunder, for jeg ser jo at dette ganske overveldende og stort å ta inn over seg for å ta det gjennom de forskjellige fasene for å se hvor det vi har risiko og hvordan kan vi håndtere det. Kanskje litt lettelsesfullt når de får det ned på papiret. Ja, jeg håper det. Så det dette med Mark Carney som har vært opptatt av ansvarsrisiko, og du har også sagt I et intervju hos oss at vi må huske på at det vil være kostnader knyttet til klimaendringene. Hvem skal betale? Dette det vanskelig å rapportere på, sa du, men det viktig å huske at det meste har en pris. Og at det etter hvert som klimaendringene blir mer uttalt og dramatiske, og dermed gjør større skade, kan komme til å bli naturlig å se for seg at noen må erstatte tapene. Kan du utdype det? Ja, vi har hørt det fra Dahl Gestad og også deg, Anders, at dette kommer til å bli mye viktigere. Vi ser at det koster, og dette masse søksmål som på vei. Og jeg hørte sist at Australia nå har sagt at retten vil legge til grunn at en del av klimarisikoene faktisk forutsigbare. Og at de vil da si at beslutninger som blir tatt på tross av det, at da kan ledelsen bli stilt ansvarlig fordi de ikke har tatt sin aktsomhetsplikt. Og det tenker jeg vi ser at det kommer til å bli mer, og det kommer til å bli vanskeligere fremover. Vi har snakket mye om også denne saken med Exxon, som har vært mye I media, hvor man sier at, ok, visste de om klima, eller oljeindustriens effekt på klima allerede på 70-tallet, men har da misledet investorene og omverdenen. Gitt dokumentasjon og kommunikasjon sin ekstern. Jeg hørte sist at det var 2 professorer fra Harvard som har gått gjennom all dokumentasjon. Og de sa at alt som var intern var 80% at de anerkjente problemet, men jo lenger ut det kom I det offentlige rom, så ble 80% at de stilte spørsmål til om oljeutslippene kunne være menneskerelatert. Og de under en granskning av både SEC og General Attorney I USA, og jeg tror også Belli Vesper har sagt at
Dere har gitt oss feil informasjon i regnskapet og i risikovurderingen deres, som vi har tatt beslutninger på, som vi nå tapper penger på. Utfallet vet vi ikke enda, men jeg tror jeg man blir stilt til ansvar. Dette blir spennende fremover. Du er opptatt av at man i fremtiden ikke bare skal stille spørsmål, altså hvis man er bedriftseier da, eller et styre. At man ikke bare skal spørre hvor mye skaper selskapet vårt finansielt, men også hvor mye skader selskapet mitt. Og selskapets totale samfunnsverdi bør inkludere de tradisjonelle finansielle verdiene, men også verdiene av samfunnsansvarlig drift, minus verdien av de skadene man forårsaker, sånn som klimautslipp. Hvilke selskaper er mest utsatte her? Det kan jo være forskjellig. Hvis vi snur på det og ser på hvordan Storebrand jobber, så tenker jeg at vi har liksom finansielle regnskapene, og det er veldig bra. Men det tar jo ikke innover seg en del av de eksternalitetene selskapene har, som kan være både positive og negative. Det kan være at de har, ikke bare på klima, at de har gode løsninger fremover som kommer til å redusere utslippene, og så kan man legge de til som en positiv effekt. Hvilken effekt har dette på samfunnet økonomisk? Så kan man ta de negative hvis de da ikke har det. Hvor sårbare er de for det? Det kan være også på den sosiale siden. Har de gode arbeidsvilkår? Har de gode folk for de ansatte, sånn at de får god utdannelse, de får god opplæring, de får god helse? Dette har en samfunnsverdi som ikke blir reflektert i det regnskapet som man ser finansielt, og det tenker jeg en del av den analysen dere gjør med best in class, at man prøver å sette, ok, dette har en verdi, fremover, vi vil gå for de selskapene og støtte det, vi ser at det blir lønnsomt og riktig. Men du har tidligere sagt at bedrifter fremover ikke kan regne med at de vil bli akseptert at de forårsaker skade uten at de gjør opp fra seg. Men kan du være konkret her? Hva slags skade er dette snakket om? Altså, det blir jo som man har CO2. Det kan være helse, det kan være skog, det kan være mer flom. Altså, hvilke effekter det er. Jeg synes Anders var ganske godt inne på det. At du får, hvis du da ser at her er det kommet mye mer CO2, det har en følge for med flåd, at du da får flåden belagt, eller man har ikke forsikring, hvilken effekt har det? Jo, vi har blitt skadet så mye, man kan klare å være sette ganske mye. Kan man da gå tilbake til kilden og si, ja, men dette er forårsaket av dere, og det var vel du ikke som sa på 30% i Ahavi, som de mente var forårsaket av menneskelige, eller var det da? Ja, av menneskelige CO2-utslipp. Og jeg er helt sikker på at det blir mer av det, mer advokat for at man prøver å teste ut disse hypotesene forholdene hvor man kan legge ansvaret. Det kan høres litt sært ut det i 2017, men i 10 år så vil det jo helt annerledes ut når man får veldig mange flere skader. Og da vil man også forstå, ja, det blir mer dagligdags antagelig. Men du har sagt at du tror at miljørevisjon knyttet til klima vil bli mye mer relatert til finans enn det det har vært før. Kommer noen flere eksempler på det? Ja, jeg tenker det er åpenbart. Vi alle her har trukket frem hvor mye ting koster, og hva verdiene er. Jeg ser at vi har jobbet mye med, vi har jobbet med bærekraftverifikasjon og finansiell revisjon tidligere, så vi jobber mye, mye tettere sammen med våre finansielle kollegaer, fordi at det blir knyttet sammen, og vi har den styrke på begge sider, men det må bli koblet. Vi så det for eksempel da Statoil på generalforsamlingen fikk jeg spørsmål om å teste dette på tilfølgen. Det er helt klart overfor finansielle betraktninger og også miljømessige, og vi da jobber sammen for å få det på plass. Til slutt, 10 år frem i tid, vil det da være dagligdags å rapportere på klimarisiko, tror du? Ja, det håper jeg det er virkelig. Jeg tenker at vi kommer til å se en helt annen type rapportering fremover. Jeg tror den tiden hvor man hadde hatt tidligere, hvor det var en årsrapport for 2012, to strekkende svaret, snakke om det som har skjedd. Der er vi ikke lenger. Vi må kunne ha årsrapporter som går mye mer frem i tid. Og jeg tror at det er veldig viktig for selskapet å tegne over seg at de må få kunnskapene, de må også føle seg trygge i det de snakker om, og de må gi informasjon som er fremoverbasert, satt i scenarier. Det kan være mer at man må få en kultur som er litt sånn allowed to fail eller safe to fail, at man kan hente. Det er viktig at vi har target som sier vi skal ha en ambisjøs målsetning på 10-50% reduksjon innen så lang tid, i stedet for å gå på en safe 2% reduksjon som man kan rapportere på etterpå. Så må man heller da kunne si at ja, vi fikk ikke til 10, men vi fikk til 8, for vi har ikke tid til å kjøre en sånn safe prosess, men det krever en trygghet i ledelsen at man tør å stikke hodet frem og snakke litt om her vi vil gjerne være. Det er ikke helt sikkert at vi kommer dit.
Ledelse og styre må være samkjørt på dette. Det må de være, de må også ha innsikten og forståelsen og tryggheten i at de kan gi det, for dette kjempeviktig for investoren, at de får innsikt i hvordan selskapet håndterer det, sånn at de kan gjøre sine beslutninger på riktig grunnlag. Tusen takk skal du ha, Mette Rønnhøf i KPMG, ut for denne applausen.